for å holde konsert I Oslo Spektrum. Vi var flue på veggen da 100 musikere forberedte seg til konsert med Dimmu Borgir. Sendingen presenteres av Boligbyggeren Selvål, Rekruttering og bemanningsselskapet Jobzone og Boligalarmleverandøren Sektor Alarm. Black metal band møter et symfoniorkester og et kammerkor. Dimmu Borgir verdens største black metal band og en av Norges største musikalske eksportvarer. Kringkastingsorkestret orkester som har alt fra symfonier til Frank Zappa på repertoaret og hvert år spiller med de store verdensstjernene på Nobelkonserten. Skola Cantorum blant landets fremste kammerkor. Hva skjer egentlig når de slår sine musikalske krefter sammen foran tusenvis av fans fra hele verden til en mørk, symfonisk aften? Til Forces of the Northern Night.
Spektrum. Dere klare for en symfonisk metal-aften med Dimmu Borgir I kveld? Dere klare? Neste låt ut, Gateways. We'll be right back.
Store studio 4 dager før konsert. Det her kringkastingsorkestret, populært kalt KORK, held hus. I dette historiske studioet har de øvd og holdt konserter helt siden 1946. Orkestret kjent for å være opptatt av både å bygge bruer mellom musikalske sjangre og generasjoner. Og aldri før har de fått en større sjanse til å gjøre nettopp det, når Dimmu Borgir neste musikalske sparringspartner. En utfordring som fort kan by på problemer. Stemningen i orkestret var nok litt blandet når vi fikk greie på at vi skulle spille konsert. For at vi gjorde det her på plate, og da var jo, ble det jo delene satt sammen hver for seg. Dimmu Borgir, KORK og KOR. Og da var ikke så mange som trengte å forholde seg til hva Dimmu Borgir egentlig driver med. Å arrangere sånn som dette her, det en drøm for en som har gjort mye sukkerstryk og den slags. Så er vel, egentlig er dette her litt sånn tradisjonell, sånn nesten senromantisk fullskala orkestrering. Og det jo utrolig gøy å kunne bruke orkester, sånn som det ment å bruke, sånn som for orkester jo for den perioden. Svartkledde rockere og høyt skolerte orkestermusikere. Det hele smånervøst foran de første prøvene. Prøvene med KORK det blir ekstremt spennende. Så det noe helt nytt som vi aldri har gjort før. Vi har jo hørt orkestere spille på andre skiver før, men aldri øvd sammen. Så det jo faktisk en barndomsdrøm som kommer i oppfyllelse. Og det, vi veldig spente på det. Og håper ikke vi skuffer dem på noen måte, for de jo superproffe, så vi får prøve å spille riktig. Nei, før prøvene starter så jeg mest spent på om alt det tekniske skal fungere egentlig, og vi må jo spille etter klikk og sånn da, for å få dette så alle spiller samtidig, så det jeg veldig spent på. Og spent på reaksjonen til musikere i KORK når vi begynner å øve, om det blir for høyt for dem, eller om de klarer å følge blastbeats på trommene, det blir jo noe nytt for dem, tenker jeg, så. Yes, you got it! Ja, skutt så! Det å få sydd det her sammen og at alle på samme lag, for det viktig. Det jo gutta i bandet også veldig opptatt av, at det ikke her skal være Dimmu Borgir og KORK og KOR, det skal være en pakke. Så det blir jo en stor utfordring, men det blir spennende. Og vi får, skal vi si, tenning, så har jeg virkelig stor tro på at det kommer til å bli helt strålende. For oss så det blir jo høydepunkt i karrieren så langt, jeg må innrømme det, altså. Og vi har alltid vært et band som har brukt mye symfoniske elementer i musikken, da, men vi har liksom ikke hatt den muligheten til å bruke ekte orkester før, så vi har liksom brukt mye med samples og synter og sånne ting. Så for oss så blir det her en enormt vanvittig fet opplevelse. Jeg kan si så mye, når jeg hører på den musikken og prøver å finne ut det, så lytter jeg ofte, har jeg ofte trommisen i øret. Men jeg vet at det kan være litt enerverende, for han spiller veldig mye. Det veldig aktiv tromming, for å si sånn. Øreproppen. Det blir mye lyd. Det vel begrenset hvor høyt vi kan gå i dag, men vi står vel på en, og på lokalet så har vi vel på til, så det litt forskjell. Jeg trekker på hvis jeg skal henge med på det her.
det är storslaget. Ja, jag vill se det. You
Takk skal du ha, Oslo Spektrum. Thank you.
En dag igjen til det big event is happening. Som du ser her så har du hele sceneoppsettet. Ganske massivt og heavy. Regner med å bli en oppimot 100 pers på scenen. Og det ikke hverdagskost. En av norsk rocks desidert største produksjoner ruller inn I Oslo Spektrum. Rundt 200 mann rigger scene, lys og lyd for tusenvis av tilskuere og full TV-produksjon. Jeg begynner å kjenne nervene trenger seg litt på. Man gjør det, men det kommer mest I morgen, tenker jeg, sånn rett før man går på scenen. Det da det verdt. Så. Fantastisk. Ja, det helt. Jeg gleder meg til at vi kommer I gang nå. Det mye greier nå. 101 mann som skal ha monitor. Og så det så artig at de synes det kult, da. At ikke... Ja, at de her to verdenene funker sammen. Da. Jeg var også redd for musikkspråk, og også vi klarte å så forklare ting til hverandre. Så jeg hører på det. Fantastisk. Stolt og ydmyk. Ja. Hva da? Det Wagnerske dimensjoner av dette. Kanskje enda mer, for Wagner hadde jo hverken distgitarer eller trommesett eller noen ting. Så jo, kjempesvært. Altså, det en stor dag for musikk-Norge generelt, det her. Altså, det samarbeidet. Det sånn beauty and the beast-setting på en måte, altså, som kommer sammen og gjør ting sammen. Og det kommer til å gå ned I historiebøkene, helt klart. Progenies! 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 Of the great apocalypse. We'll be right back.
I'm from Canada. I came all the way from Canada just to be here. J'aime Dimmu Borgir, best band in the world. On aime Dimmu Borgir. You know, I've come all the way from fucking Australia and I just love Dimmu Borgir. Ja, fra Danmark, og jeg elsker Dimmu Borgir! I'm from Turkey. Dimmu Borgir'i seviyorum. I left from Canada. I've never been on a plane. I decided I had to see the show. I've seen Dimmu three times in Canada. It's always been my dream to see them in my hometown. And with orchestra, it's even better. This is so surreal for me. Like, I can't believe I'm here right now. Like, got the goosebumps. Like, it's so crazy that I'm here. I came from Japan to see just this concert. It's cost me basically an arm and a leg, 3 or 4 months pay to get here. I'm from Turkey and Dimmu Borgir is seviyorum. I'm Furan from Chile. Dimmu Borgir la lleva concha tu madre. I'm from Sweden. I love Dimmu Borgir. I'm from Wales and I love Dimmu Borgir. The influence I got from Dimmu Borgir is so big that I think that I owe them to show my respect through this emblematic visit. And also because it's fucking awesome, that's all. I don't understand Norwegian at all, but I have all their albums. And it's crazy, even if it's in Norwegian, like, it sounds perfect to my ear. Nothing like this has ever happened before, and it probably never will again. That's why, you know, all these people come from all over the world to see it. It's going to be a unique experience. I agree. I agree. I gotta say a few words in English as well. We have a lot of people from abroad here tonight. Australia, America, Germany, France, Chile. We have the best fans in the world. We appreciate your presence tonight and your support. We are nothing without you. Thank you. This is the Puritania. We'll be right back.
the morning. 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 The Morning Palace. Come on.
Also give a big applause to KORK! Etto, Sjola, Sanktorum, Kor. Kom igjen! Dette her ekte vare. Lik snøen og vintermørket ligger skyld og hat tungt over Kiruna. Dette her i thrilleren Solstorm, som vi viser om et øyeblikk.